Bra, Jakob! Bra, Jakob! Nu då, nu då, nu då. Kom igen då. In i ryggen. Ja, bra. Ska vi se. Kom igen. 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 Ja, bra Jakob! Kom igen då. Akta nu, akta nu. Kom igen Micke. Kör nu då! Kör nu, Lisa. Lisa, nu. Nu måste du släppa Mikael. Ja, den är fin. Kör, ta. Åh! Ja, bra! Bra, Jakob. Kör! Kör! Nu då! Kör! Kom igen! Hjälp han, Tvete. Kör till. Kör till. Kör till. Kör till. Kör till. Kom igen då. Den dette jo rett ned da. Ja! Ja, bra ring! Asle må gå på oss, sperre han. Se her, ja, han gjør bare det. Han tar bare... Han tar jo bare en enkel kjøs. Ok. Ok. Så dere kunne liksom finne på noe på... Altid beskyttelse. Det er i hvert fall noe store rom, og hvis ikke de blir spilt på, man kan ikke få løpeballer han, vet du. Nå da. Fyll på første stolpen. Å, skyt da. Han er inga. Han må... Er det kvartfinale? Nei, det er rett og slett. Det er en gruppe, så det er den andre delen av gruppen. Nei! Se Kristian, se Kristian, så han løper fra hele hjemme. Åh, bra! Bra kastet av Kristoffer først da. Lenge er det, han gutter. Nå da. Lille nå, Mikkel. Kom igjen, Kom igjen. Ta ut den siste nå! Begge de kjøyene er kjøpte. Kom igjen! Nå da!
Ti! Nei! Den går i. Kom igjen da, legg. Den for hård.